Da skal det handle om 1500 meter for menn her på Tore Stengene stadion i Warszawa. Og vi har to nordmenn med, Steinar Johansen, Ådne Søndrål. Steinar i det tredje paret og Ådne i det femte. Og så er det vanning her nå bestemt etter det femte paret, fordi de er vel redde for at isen skal bli dårligere etter hvert. Dette kommer også til å bli en meget spennende affære, og vi kan nesten si det sånn, Geir, at det blir Ådne Søndrål mot klappskøyta. Ja, det kan fort bli det, for når vi ser på hva Rinci Ritsma klarte forrige helg, 1.51,90 i Insel, så var det en utrolig prestasjon og et løp, og det førte til at Itz Posma, han ble jo helt parkert, som var favoritt, også da de dro i gang på første langsida, så var det raskere, og det gjør jo at de andre her stiller med klappskøyter, Neil Marshall, Casey Boutier, Shirahata, Martin Herzmann, som gikk også et glimrende løp i Insel forrige helg. Så han slåss mot klappskøytene, men jeg synes Ådne har gjort det riktig og stoler på sine andre skøyter. Han har prestert så gode resultater tidligere i år at det er topp. Ja, det er altså det spennende her. Ådne Søndrål, om han kan klare å hamle opp med disse gutta som har tatt klappskøyta i bruk. Hvilket kanskje Ådne også skulle ha vurdert for noen uker siden. Men vi får se. Det kan hende det holder gjennom denne 1500 meteren, men sesongslutt så er det helt klart at Ådne må over på klappskøyta han også. I det første paret her så er det Marnix Tenfortnar fra Østerrike som møter Sergei Tsjipenko fra Kazakhstan. Og Kvartnar, han er jo en nederlender da, som går for Østerrike. Har en personlig rekord på 1.55. Det har også Tsjipenko. Og det er Tsjipenko som er en liten tanke foran. Baserer nå på 25.3. Det var en sterk åpning av disse to, som ikke er av den raskeste sorten. Og ja, så må bare rette litt her. Tsjipenko står det, men på skjermen så er det Safranski som skal ha kommet inn. Tsjipenko. Polakken har stryket seg, og så har han fått med polakken i siste liten. Vi ser Tenfortnar, han kjører med begge armene løs for å roe seg på langsynet. Jeg synes han ble stående litt for lenge og roe seg ned. 55.2 og 29.8. Så tar Kortnar over føringen her i dette løpet. Det skulle nesten bare mankere. Ja, glir inn i ryggen nå på Safranski og er helt på høyde med polakken ved inngangen til svingen. Og skaper seg en klar ledelse. Kjørte altså en 29.8-runde. Skal vi se hva det blir nå. Et 26.4 får han i passering. Og 31.1 skulle det bli. Og det er 9 tiendeler bak et skjema til 1.57.5. Og Kortnar, han blir for høy her, og det blir for lite sprut ut av dette her, og dette kommer han langt ned på listene med dette løpet her. Ja, han har nok ingen heller forhåpninger på forhånd om å klatre så veldig høyt. Men om han sier seg helt fornøyd med 1.58.36 skal være usagt. 2.00.63 på Arthur Safranski. Litt overraskende at de etter trekning har latt Safranski gå. Det er jo slik at når trekningen er gjort, så skal ikke noen komme inn, men det kan vel hende det var litt ordentlig å ha med en polak her også. Det har vel, kan det ha vært det, men vi fikk i hvert fall høre at når trekningen går, så skal det ikke være forandringer. I det neste paret er det to tyskere som møtes. Christian Brauer og Ove Tonat. Christian Breuer har ikke hatt noe stor sesong. Han debuterte i seniorklassen i fjor. Det gjorde han meget bra. Så har han ikke fått den framgangen de fleste hadde trodd at han skulle få.
Og har heller ikke de store å se tilbake på i verdenscupen når det gjelder 1500 meter. Derfor startet han også i et tidlig par. Men er klart raskest av tyskerne. Og har en fin, rask takt her nå. Det blir en bra åpning dette på 25-2. Han har en bra åpning. Han går jo også på klappskøyter, bare at det er et merke, og de ser litt rare ut. Og han treffer bedre Breuer også med disse nye skøytene. Jeg synes han er kjappere, raskere i takten enn det vi har sett han tidligere i sesongen, og det er nesten halve svingen tilbake til lagkameraten. Nå hadde Cortenar 55-2, mens Breuer han får 54-5 og kjører en runde på 29-3. Og fortsatt så holder han tempo oppe, ikke en dårlig utgang der. Han avslutter svingen for tidlig og kunne godt ha fått dratt på litt raskere rytme ut på den vekslingssida. Men han krysset langt foran Ove Tonat og har en klar ledelse, men det virker vel som om motoren går litt tregere for Christian Breuer akkurat fra øyeblikket, mens Ove Tonat er på hugget bak der. 1.25.7, 31.2, mens Tonat kjører en 30.8 runde. To tiendeler bak, 1.57.5 på Breuer. Kan han klare dette, Ove Tonat? Det var langt fram til Breuer, men nå har han så mye større fart Otonat at det kan bli veldig spennende på oppløssida. Vi ser at Otonat er i støtet nå og er også forbi og tar seg av seieren. Og det holder ikke til beste tid. 1.58.54, 1.58.78 på Breuer. Fortsatt så er det Cortenar i ledelsen med 1.58.36 når vi skal se på Steinar Johannessen. Steinar Johannessen som er tilbake for fullt internasjonalt. Og ja, når jeg sier Johannessen så er det for jeg har en annen storløper i tankene. Litt øyeblikk her. Steinar Johannessen. Han gikk jo en fantastisk 1500 meter i Insel forrige helg på 1.54.75 og overrasket alle å komme tilbake som han har gjort etter det han har vært igjennom. Det er en egen prestasjon. Peter Adeberg er lagkamerat. Steinar gikk forrykende i Insel, hadde en flott åpning og gikk skikkelig bra, hadde store problemer med svingene. Og her ser det også ut til at han legger skikkelig i vei. Vi må vel regne med at det er Peter Adeberg, spesialist på 1500 meter, som tar seg av åpningen her. Men Steinar går veldig godt i sin første innersving her, og er nesten på høyde med Peter Adeberg opp til åpning. Dette er bra, Steinar. Du er faktisk litt foran nå, tror jeg. Flott åpning, 25-6. Sterk åpning igjen dette her av Steinar, og treffer godt i den innersvingen. Ikke en feilskjær her, og går veldig godt og treffer godt oppover den vekslingssiden. Han legger Peter Adberg atskillige meter bak seg bort på vekslingssiden her nå, og stormer inn i den yttersvingen også, og kjører den veldig bra. Dette ser så langt, så bra ut, Steinar. Nå hadde Cortenar som leder 55-2. Og Steinar klarer dette han, 54-6 og 29 blank. Ja, nå må du ikke begynne å stresse. Han ligger godt på her og får bra betalt ut av den svingen også. Han treffer jo glimrende på denne vekslingssiden også. Og veksler langt foran Peter Adeberg, som nærmest ikke er noen smågutt på 1500 meter. Og har litt problemer i innersvingen. Det var svingene som var litt problem også i Insel. Men det retter jo opp til neste sesong. Nå hadde han 1.26.4 Cortenar, og han får 1.25 blank, 30.3. Fortsatt meget bra av Steinar. Glimrer ligger et halvt sekund foran 1.57.5, og det er meget bra. Og det er mye mer trøkk i Steinar på denne siste runden enn det var på Cortenar. Nå kjemper han med alt han har gjennom yttersvingen. Dette er et fantastisk flott comeback av Steinar Johannessen. Det var hyggelig. Slår Peter Adeberg med en halv sving. Passerer 53, 54. Dette er sterkt av Steinar Johannessen.
F-56-58. Og opp I ledelse med det, 2-0-1-0-5 av Peter Alberg. Det var nok litt skuffende. Men dette må vi være godt fornøyd med av Steinar. Ja, med eget sterkt løp, han slår tentkorten her med 1,8 sekunder. Og avslutter denne 1500 på en meget sterk måte. Og dette har du virkelig grunn til å være fornøyd for, med Steinar. Hadde litt problemer av og til I svingene, Steinar. Men vi ser den kortklippte gutten fra Holmestrand. Han fornøyd. Dette var et hyggelig comeback for alle oss som har fulgt med Steinar og alle seerne som husker hans flotte debut I Herentjen for noen år siden. Hvem hadde trodd at Steinar skulle klare å gjennomføre så flott 1500 meter I løpet av denne sesongen, så hardt som han var skadet. Dette var moro. Kevin Marshall, Radik Bikshentayev fra Kazakhstan det neste paret. Dette løpere som begge har personlige rekorder langt bedre enn Steinar Johansen. Med 1.56,58 så faktisk Steinar han to sekunder bak sin egen personlige rekord. Det forteller at han gjorde et meget bra løp. Kortenar over tre sekunder bak sin. Og så det Bikshentayev som åpner best her med 25-3 og tre tidligere fått bedre enn Steinar. Går godt og prøver å roe seg gjennom den svingen Bikshentayev. Synes ikke han fikk noe fart ut på denne vekslingssiden. Men han kjører fint nå Bikshentayev inn I ryggen på Kevin Marshall. Nå hadde Steinar 54-6. Og fortsatt så det Bikshentayev som I ledelse her på 55-4 og 8 tidligere bak Steinar Johansen. 29-5 nå. Så gikk det Bikshentayev en dårlig indre her, og nå kommer Kevin Marshall og tar over føringen. Går langt bedre og treffer langt bedre oppover den vekslingen siden. Kjører han helt inn. 1.53,60 har Kevin Marshall som personlig rekord. Sterk på distansen. Steinar hadde nå 1.25 blank, og Marshall får 1.26 blank, sekunder bak. Og Steinar avslutta med en meget sterk siste runde, og Kevin Marshall kom veldig bakpå gjennom den innersving. Han har ikke sjans til å slå Steinar, tror jeg. Bare opplyse dere om altså at Steinar Johansen nå I ferd med å legge en løper som har vært meget sterk I sesongen og har en personlig rekord på 1.53,60. Den løperen legger Steinar høyst sannsynlig bak seg nå. For nå passerer Kevin Marshall 55 og veldig sliten. Ja da, 1.59,30 holder til en femte, og 2.00,51 på Bikshentayev, som kanskje åpnet vel optimistisk. Men hvis vi ser på hva prestasjonen Steinar har gjort her, så leder han med 1,8 sekunder. Da fire par har gått, og vi går utendørs, og 1.56,58, det meget sterk tid ute. Det kommer til å bli en bra plassering av dette for Steinar Johansen. Da skal vi ha en ny nordmann til start her. Hovne Søndrål, spesialist på mellomdistansene, har kanskje størst muligheter på 1000 meter I morgen. Men han har I de få 1500 meterne han har gått I år, så har han gått veldig bra. Spesielt da han gikk på 1.52,2 I Baselga. I Insel så gikk han bare for å sikre seg deltakelse her I Warszawa. Parkkameraten Toro Oyanagi, som nok kan være med Odne et stykke på vei. Og det trappskjøtter på beina til Oyanagi. Odne åpner for rykende gjennom sin innsving. Tror nok kanskje at vi blir litt lurt av at Oyanagi måtte starte med klappskjøtter og at det går litt tregt. Her blir det en meget sterk åpning. 24-3 på Odne Søndrål. Og det 1,3 sekunder raskere enn Steinar. På 300 meter. Ligger veldig godt på gjennom den yttersvingen. Og så skal han roe seg ned og få denne billige første runden. Den skal ikke koste for mye krefter, slik at han har krefter helt inn Odne. Og så så det nå at han ikke brukte så forferdelig mye krefter. Dette går veldig bra. Og Oyanagi har ingen mulighet til å følge med på dette. Steinar hadde 54-6.
Skal vi se på Odne som får 53 plass 28-7. Der kommer denne tredje runden. Odne pleier å mestre godt. Kommer godt igjennom den ut på veksling. Det ser bra ut dette her, Odne. Ja, nå må du begynne å bruke kreftet for det skikkelig svir, Odne Søndal. Du har så mye av dem å ta. Du har neste sving foran Ojan Agi. Dette lover meget bra. Nå hadde Steinar, lagkameraten din, som leder nå 1.25 blank. Det skulle ikke du ha noen problemer med. Nei da, 1.23.2 og 30 kommer jeg inn på åpne. Og nå må du ikke tippe over, nå må du få sitte nede og få beina til å gå. Fortsatt gjør han som du sier, jeg synes dette er veldig sterkt av åpne. Klokka er borte på skjermen, men han passerer 1.40 der og er midtveis i svingen. Det er en sving tilbake til Toru Ojan Agi, og nå er det bare disse 100 meterne igjen fra Odne. Stå på nå! Dette kan bli et meget bra løp! Dumberg! Han passerer og inn på 1.55.16. Oi, oi, oi! 2.00.43 på Toru Ojan Agi. Men det var kanskje litt svak på slutten her, selv om det er dette halvannen sekund foran Steinar Johansen. Han gikk opp litt mye på trearunden, synes jeg, av Odne gjorde. Han måtte opp i 30,2, og det litt mye til Odne å være. Ja, det var en flott prestasjon. Det skal bli spennende å se når de andre løperne kommer og skal angripe denne tiden til Odne Søndrål. Men i hvert fall kan de slå fast når også snauklippene Søndrål er ferdig med sitt løp, at det nordmenn i teten, og det fem par igjen. Trainers is daardoor hoofdscheidsrechter Simon Smit, de Nederlander, van afgeweken. En is besloten na vijf ritten op de 1500 meter toch de baan een dweilbeurt te geven. Dat betekent dat na vijf ritten, kijk hier zijn de Zambonis inderdaad op het ijs, dat na vijf ritten Odne Søndrål de beste is, gevolgd door Steinar Johansen. Maar dat de baan nu wordt gedweild voor de vijf ritten die nog volgen en die zullen dus plaatsvinden over een klein kwartier. Zijn dit zijn laatste minuten als wereldkampioen of weet hij die titel te prolongeren nog een jaar? Waarom zou dat niet kunnen? Straathof won dit jaar een 1500 meter wedstrijd meetellend voor de wereldbeker. En dat deed hij ook op buiten ijs, op het ijs van Davos. Zou het Ritsma kunnen worden? Waarom niet? Ritsma is in blakende vorm, is wereldkampioen geworden gisteren op de 5000 meter. En reed een voortreffelijke 1500 meter een week geleden in Insel. Dat was de beste 1500 meter ooit zonder dak. Dit is de stand van zaken nu. Søndrål, Johansen, ten Kortenaar, de eerste drie van dit moment. Zou het Neil Marshall kunnen worden? Waarom niet? Marshall is de snelste. I de zesde paret, Corey Carpenter van USA. Oorlandsman Dave Tamburino. Det første utfordring voor Odne Søndrål og Steinar Johansen. Det vel et spørsmål, Geir, om 1.55.16 godt nok til å komme på pallen i dag? Ja, det, jeg synes han roet seg litt for mye ned på tredje runden og gikk opp fra 28-7-runde til 30-2-runde. Det litt for mye til Odne å være, og siste runden var heller ikke god nok, tror jeg. Så det skal bli holde hardtere. Ja, vi får se. Tamburino, han har en personlig rekord på 1.54.90, mens Carpenter har 1.53.30. Så det gutter som kan gå raske 1500 meter dette, og kan være en liten prøve på hva Odne Søndrål har gjort. Og Carpenter åpner på 25-4. Ja, det hele 1,1 bak Odne på 300 meter. Han tipper litt i utgangen der, Carpenter også. Han hadde en kolossal rask åpning, Odne Søndrål. Men det gikk kanskje noe tøft på slutten. Nå kommer vel kanskje også Dave Tamburino på Carpenter her.
Det er fortsatt Carpenter som har en liten ledelse på 55-1 og 29-6 på den runde. Og det er jo langt bak Oddene. Ja, 2,1 bak Oddene dette her. Så disse to har ikke sjans til å ta Oddene på noen som helst måte. Det hadde vi vel heller ikke forventet. Nei, og de ligger jo også godt bak Steinar Johansen med det de presterer nå. Halv sekunde bak. Ja, det er håp i hengende snøre her. Vi skal gå de andre også for å slå 1.55-16. 1.26-6 på Taborino som har tatt over ledelsen med en 31-4-runde. 1.6 bak Steinar, så disse her har ikke sjans, og Taborino blir sittende bakpå og flytter beina. Men beina spretter for tidlig inn, og da blir du liggende imellom og blir stiv. Og Carpenter, han er totalt utslitt. Han har ikke mer å gi i sin yttersving nå. Det går kolossalt sent. Og det går ikke så veldig fort med Tamburino heller. For tiden blir 2-0-0-06. Og 2-0-3-52 på Carpenter. Ja, de hadde i hvert fall ingenting å stille opp imot våre to. Men det som kommer nå, Geir Karlstad, Martin Helsmann og Jason Parker, de har i høyeste grad noe å stille opp med her. Ja, det er to meget sterke løpere, og Martin Helsmann, han gikk jo 1.52, var det ikke noen år 20 i Insel forrige helg? Og det var han mestret klappskjøytene på en utrolig bra måte, så her kommer det til å gå fort unna. Ja, da er vi ferdig med Tamburino. Gutta er klare på start. Bare venter for å få bli kommandert til streken. Martin Helsmann blir litt lei å vente på at produseren skulle bli ferdig med showen. Han mestrer klappskøytene sine veldig bra, Martin Helsmann. I hvert fall gjorde han det i Insel. Og da var det vel svingene hans, du påpekte, Geir, som spesielt gode. Skal vi se om han får til det nå. Han hadde også en meget bra åpning i Insel. Det har Oddne Sønderål hatt i Warszawa i dag på 24-3. Og nå ser vi Martin Helsmann er forbi Jason Parker allerede. Og hvis kanadieren har tenkt å bli med nå, så må han komme. Det nytter ikke å legge seg passivt i forhold til denne mannen. Og 24-8, halvsekunde bak Oddene. Så spisser han trea og treffer veldig godt igjennom den innersvingen. Og har et langt bra skyv oppover denne vekslingssiden, Martin Helsmann. Dette går fort. Det ser veldig bra ut for Martin Helsmann. Og kanskje har Jason Parker også kommet litt til hektene. Men det er ikke noe nærere Martin Helsmann. Som nå skal måle seg mot 53 flak som Oddene hadde. Og det blir 53-8 på Martin Helsmann. 8 tidligere bak, 28-9 på runden. Så får vi se på denne trea-runden om han klarer å mestre og straffe den på Oddene. Han sitter bra nede oppover den vekslingssiden. Ja, det er vel her vi har satt et spørsmålstegn med Oddene Sønderål. At han gikk opp fra 28-7 til 30,2 på den runden. Det kan nok tenkes at det er her Martin Helsmann gjør det. 1.23.2 var Oddnes plassering, og 1.24.1.30,2 samme rundetid som Oddne. Og langt bak. Han ligger 9 tiendeler bak nå. Og det er 9 i utgangen også. Har Oddne gjort en prestasjon som vi ikke helt har sett hvor god er, men... Siste rundt Oddne på 31-9, den var vi også litt betenkt med, men vi ser at Martin Helsmann har store problemer i utgangen. Han skal altså klare 1.55-16. Det klarer han ikke. 1.55-91 på Martin Helsmann. Og inn på annen plass, 1.59-26 på Jason Parker. Ja, han fikk akkurat samme utviklingen han på løpet sitt. Han klarte ikke å gå trea-runden slik vi hadde forventet. Nei. For det er ikke normalt å gå opp så mye. Han fikk store problemer på siste runden også. Ja, han fulgte nærmest Oddne Sønderårs opplegg, bare at det gikk litt senere faktisk hele veien. Samte halvsekunder allerede på de første 300 meterne, Martin Helsmann.
Det vil de fleste nok tape også, for det var jo en knallåpning på 24-3. Ja, de skal gå for å slå 1.55-16. Da bevares det god tid. KC Boutier. En løpe som absolutt i stand til å klare 1.55-16. Og personrekorder disse også, som ikke så langt unna det Oddne har. Men KC har vel ikke vært helt i toppslag de siste ukene. Han har variert veldig, og gikk ikke noe godt her i går på 5000 heller. Shirahata har vi vært litt slemme mot, da. Kalt han litt feig i løpeoppslegget sitt. Jeg mener at vi har våre ord i behold når det gjelder i hvert fall den 5000 meteren vi så i går. Og som vi har sett tidligere i sesongen også. Det jeg skulle si var at han gikk jo da på klappskjøtter, og han har valgt nå å gå på sine gamle. Hva er det som gjør at det ikke kommer til start nå da? Ja, nå ser det ut klart. Shirahata i indre, KC Boutier, USA, yttre. Det de skal øve seg på i første omgang er 24-3 etter 300 meter. Oddne Søndrål leder fortsatt foran Martin Helsmann og Steinar Johansen. Shirahata kommer på KC nå ved utgangen og har vel en liten ledelse. Ja, han har en meter på amerikaneren. 25-4, og det er 1,1 sekund etter Oddne Søndrål på 300 meter. Det er mye på 300 meter. Så legger Shirahata begge hendene på ryggen på denne første runden her. Ja, kommer Boutier og svarer. Nå er det han som vel overtar ledelsen i paret. Har, ja, det blir 3-4 meter. 53 blank han Oddne. 54-6, 1,6 etter Oddne Søndrål etter en 29-1 runde. Ja, og Shirahata sliter med å komme ordentlig på ytterskjær og få ordentlig beina godt under seg og få maksimal trøkk innifra. Skal vi se om KG Shirahata har noe på lager nå mot slutten og at han kan komme med en knallavslutning. Klarer vel ikke helt å komme på høyde med KC Boutier så langt. Er litt grann i etterstand. 1.23.2 hadde Oddne. Og dette blir 2,1 sekund dårligere etter en 30,6 runde. Da ligger det 3-tiendedel bak Steinar også, disse to gutta. Våre to har gått godt. Nå sliter KC med å ta igjen Shirahata. Og de kommer til å få et forrykende oppgjør på de siste 100 meterne her nå, hvor amerikaneren kommer veldig sterkt, men Shirahata står imot, og tiden blir 1.56.93 inn på fjerdeplass, og KC Boutier 1.57.08. Begge inn bak Steinar Johansen og Oddne Søndrål. Ja, vi har fortsatt en mann fra Hallingdal, vi vet. Og det er bare to par igjen. Så dette synes jeg ser lysere og lysere ut. Ja, vi har femteplassen. Ja. Ja. Og Steinar har... Ta sjuende. Sjuende, ja, i verste fall. Hvis det skulle ende slik, og det er jo det dårligste nå kan skje, så har altså Steinar gått hen og tatt en 7. plass i VM 1500 meter. Han er en topp idrettsmann. En utrolig prestasjon. Men nå da, verdensrekordholderen Hiroki Noake, som gikk 5000 meter, så det svei i beina i går, hvor han sprakk totalt, møter regjerende verdensmester på 1500 meter fra i fjor. Jørgen Strato. Og her er det temmelig likt opp til 100 meter med Noake en tanke foran. 25 blank. Det er tidligere bak dem, mine herrer. Og det er Noake tripper gjennom den innersyn. Synes ikke han fikk noe særlig veldig dreit på den. Og Stratov sitter bedre nede og får bedre flyt på den vekslingssida. Ja, nå kommer Stratov, så det skikkelig holder her. Det blir en bra runde av Stratov. Jeg tror nok at Noake skulle stått over den 5000 meteren i går, hvor han sprakk så det suset. Nå handler det om 53 blank.
Klarer ikke det. 53-8. 8 tider bak. Det samme rundetid som Odne hadde. Stratov går en bra innersving der også. Men han skal altså nå ta inn på Odne. Han har en 30,2 runde Odne nå. Og nå kommer vel Noake litt ved utgangen. Og det Stratov som har 5, 6, 7 meter. Odden hadde 1.23,2, og det blir 1.24,2. Det kun 30,4 på den runden. Taper to tiendeler. Disse her klarer ikke det. Stratov er flinkt av utgangen av ytresvingen her. Og Noake, han angrer på 5000 meter. Det jeg helt sikker på, for nå det totalt slutt også på 1500 meter. Odne Søndrål på pallen. Det tør jeg nesten si nå. Ja, og Stratov kommer ut på 1.50 der. 1.55,16. Det kan du ikke klare, Stratov. For du får 1.56,57 og et hundredel foran Steinar Johansen. 1.59,36 på verdensrekordholder Noake. Da har vi en bronsemedalje til Odne Søndrål. Dette bra. Dette bra. Sølv fikk Roger Strøm. Men vi må legge til da. Risma og Marshall skal gå 1500 før de kan innkassere sine to medaljer. Oi, oi, oi. Dette spennende også. Nå kommer Risma til å åpne som en kanon. Tror du ikke det, Geir? Slik han gjorde i Insel? Det vil jeg tro. Neil Marshall gikk ikke noe god 1500 meter i Insel forrige helg. Jeg ser ikke bort fra nå at Odne kommer til å splitte disse i hvert fall. Risma den som kan tørre nå med den selvtilliten han har for tida, etter at han mettet klappskjøyten og fikk gode resultater. Være den som åpner like kjapt som Odne Søndrål på 24-3. Han kommer nå på Neil Marshall ved utgangen og tar kommandoen og legger i vei på sine klappskjøyter, så det skikkelig smeller her. Og nå Odne hadde 24-3 til 24-7. Det fire tideler, det, Risma. Etter. Nå må bero seg ned, han vaser litt i utgangen der. Neil Marshall sitter og glir godt på den vekslingstiden. Han henger med fortsatt, Neil Marshall. Men der bruker Rydsmark bra med krefter inn til sin yttersving. Ja, så skal vi se da om Marshall klarer å utligne dette i sin indre. Nei, det fortsatt her Risma som leder. 53 blank på Odne. 53 blank. Det har også Rinke Risma. 28-3 på runden. Ja, Kralsteg runde, men går veldig god yngre her også. Og så kommer han på nå og går forbi Neil Marshall, som virker noe sluttkjørt. Nå det Rismas kamp mot Odne Søndrål det handler om. Neil Marshall får problemer med Odne, tror jeg. 1.23,2 hadde Odne Søndrål. Hva klarer du, Risma? Du klarer 1.22,5 og klart foran. 29,4 på runde. 1.23,6 hadde Marshall og fire tider bak Odne. Ja, og tatt godt og trøkt igjennom den innersvingen også. Det går bra dette her for Inge Risma, selv om han begynner å bli dyktig stiv her nå. Ja, han gjør det. Han en lang siste yttersving. Han sliter i den, men farten klarer han vel å opprettholde ganske bra. 1.55,16 tror jeg Risma burde klare, så lett som bare det. Ja da, 1.53,58 og 1.55,65 på Marshall. Og dermed så ble det slik, Odne Søndrål splittet i to og tok en sølvmedalje på 1500 meteren. Men Rinke Risma gjorde i dag som i går og tar gullet. Han vant 5000 meter i går og vinner 1500 meter i dag. Ingen overraskelse, men Odne Søndrål gjennomførte en flott kamp mot klappskøyta. Det var virkelig en styrkeprøve det der han Risma gjennomførte her. Og han har sanne krefter på slutten, altså han får maksimalt pådrag på de klappskøytene og klarer å bli lang i skyvet helt inn til mål og få betalt for det. 1.53,58. Risma tar gullet. Søndrål tar sølvet med 1.55,16. Og Neil Marshall tar bronsemedaljen med 1.55,65.
Og Steinar Johansen blir nummer 6 med tida 1.56,58. Fantastisk prestasjon. Det det. Det fantastisk godt gjort av våre to, og det bare å se frem til at Ådne Søndrål skal få skikkelig dreis på klappskøyter når han setter i gang med det, og kan by Rinti Ritsma på enda tøffere kamp enn det han gjorde i dag. For i dag var Rinti Ritsma i en klasse for seg. Vi får håpe at det noen som kan lugge litt i luggen på denne storevokste nederlenderen på 10 000 meter i morgen, hvis han dukker opp der da. Ok, det var nok en sølvmedalje til Norge. Roger Strøm tok den første, og Ådne Søndrål den andre for dagen. Og i morgen det 1000 meter for Ådne Søndrål, og det vel hans beste distanse gjennom denne sesongen. Og vi skal ikke se bort fra at skøytevalget han satt ikke valgte klappskøyter og fikk betalt for det kanskje på denne 1500 meteren, at det betaler seg enda bedre på 1000 meter i morgen. Ja, for etter nok en sølvmedalje til Ådne, så hadde han da fortjent en gull. Han tok jo to sølvmedaljer i VM enkeltdistanser i fjor på 1000 og 1500 meter. Vi ser altså at Ritsma tar seg av gullet nok en gang. Sterk prestasjon av Ådne Søndrål til sølv og Steinar Johansen. Jeg tar av meg hatten hvis jeg hadde hatt noen. Dette en fantastisk prestasjon. U ziet hier een klein jongetje staan op de baan in Warschau. Hij zal proef gaan starten daar. We hebben nog geen verbinding met onze mensen in Polen, maar er wordt hard aan gewerkt. Geniet u ondertussen maar van de beelden die u voorbij ziet komen. De heren zijn in ieder geval nog niet gestart voor de 1000 meter. U kijkt niet naar een pupillenwereldkampioenschap, hoewel dat wel even de schijn wekt. Op het ijs van Stegny op deze derde dag van de wereldkampioenschappen per afstand in Warschau. Dit is een proefritje geweest om te kijken of de elektronische tijdwaarneming het doet. En dat zal ongetwijfeld het geval zijn, want gisteren functioneerde het per slot van rekening ook. Het is een zonnige dag. Er staat een zeer licht, mild briesje over de baan. En we weten inmiddels dat er op deze baan, op dit ijs van Stegny, geprepareerd door de ijsmeester van Insel, hard kan worden gereden. Vrijdagochtend, toen het hier allemaal nog moest beginnen, stond deze baan op de wereldranglijst op de 75ste plek qua banenkoers. Inmiddels zijn er bij de mannen 3 van de 5 afstanden verreden. Er zijn 3 nieuwe banenkoers ontstaan, zoals u heeft kunnen zien de afgelopen 2 dagen. En door die 3 banenkoers op de 500 meter, de 1500 meter en de 5000 meter is de baan van Stegny gestegen van de 75ste naar de 30ste plaats. 1 treetje hoger inmiddels dan de legendarische baan van Bislett, het oude Bislett in Oslo. Maar er zullen vandaag ongetwijfeld weer banenkoers worden gereden en dan zal Stegny in aanzien nog meer stijgen. Het begint straks met de 1000 meter met daarop voor Nederland de inbreng van Jan Bos, die tot de favorieten gerekend mag worden. En Gerard van Velde, die op de 500 meter zich niet van zijn beste kant heeft laten zien gisteren. Titelverdediger op de 1000 meter is Sergej Klechenja, de Rus, die gisteren vierde werd op de 500 meter. Maar zich tijdens zijn tweede 500 meter rit blesseerde. Hij zat tegen een spierscheuring aan in zijn dij en heeft zich voor de wedstrijd van vandaag moeten terugtrekken. De titel is derhalve vakant. Magnus en Magnus,
twee Zweden met dezelfde voornaam openen deze 1000 meter. Magnus Enfeldt, gestart in de binnenbaan, is houder van het Zweedse record op deze afstand met 1.13.41. En Marcus Jansson, we zagen hem al eerder in actie op de 500 meter, reed 1.15.02 dit seizoen. 17.07 en 17.86 zijn de eerste openingen van vandaag. Het baanrecord hier op Stegni staat op naam van de Poolse sprinter Tomasz Swist in 1.18.63. En dat baanrecord gaat vandaag nog vele malen verbroken worden. 45.98 voor Enfeldt, rondje 28.2. Zoals u begrijpt zijn dit niet de meest aansprekende 1000 meter rijders van het afgelopen seizoen. Enfeldt werd 34ste in het wereldbekerklassement en Jansson werd 40ste in dat klassement. Ja, her er det første paret på 1000 meter i ferd med å gå i mål, og det er Magnus Enfeldt fra Sverige som er best av svenskene, 1.17.01, og parkkameraten Magnus Jansson, 1.20.18. Det blir en spennende 1000 meter i dag, hvor vi har med begge våre sølvmedaljevinnere fra gårsdagen, Roger Strøm og Odne Søndrål. Det jo på denne distansen at vi på forhånd forventer at vi har de største mulighetene til å ta gullmedalje, og da tenker vi jo spesielt på Odne Søndrål. Han har jo vist styrke på den distansen flere ganger i år, og han har gått veldig mange gode 1000 meter, og ikke minst forrige helg, hvor han gikk, fikk annen plass og var bare 700-deler unna Hori, som vant den gangen. Det fortsatt vår her i Warszawa. Det varmt, og det blåser kanskje litt mer i dag enn det gjorde i går. Det vil si at løperne får litt motvind på vekslingssida og i svingen som følger. Og det kan vel tenkes at spesielt siste ytre, som Odne har i dag, kan være litt ekstra tung. Nå i det andre paret så det Sergej Saveljev fra Russland som møter Janne Henninen fra Finland. Og det Henninen som har den beste personlige rekorden av disse to med 1.14.12. Og de kommer temmelig likt, men Saveljev en tanke foran på 17.4. Det tre tiendeler foran Magnus Enfeldt. Og vi ser på Henninen her, så blir den liggende veldig mye på innerskjær, og da får han trøbbel på slutten av 1000 meter, så Saveljev drar fra på den vekslingssida her nå. Ja, skal vi se hvordan forholdet i yttersvingen. Ser ikke ut som det plager Saveljev spesielt vinden denne gangen. Plagene henger da også litt rett ned. Fortsatt Saveljev i tet med 45.7 og 28.2 på runden. Det tre tiendeler foran et 16 blank forutsatt en 30 runde inn, og nå må du vike Henninen. Det gjør han elegant. Går inn bak Saveljev som har atskillig større fart. Og det bør vel gå mot en tid som bedre enn Enfeldt på 1.17.01. Ja, det blir det. 1.16.40 på Saveljev, 1.17.96 på Janne Henninen. Vi har Roger Strøm i det fjerde paret. Vi har Søndrål i det tiende. Vi skal ha vanning etter det sjette, fordi det rimer såpass mye på isen i dag at oppmann Jan Malmstål fra Sverige mener at det vil bli ulike forhold om vi ikke vanner midtveis i 1000 meter. Ja, det kan vi se allerede nå at det var en riktig avgjørelse. Her rimes det veldig fort, for nå kjører vi anlegget hva det tåler, for det veldig varmt ute, og den vinden i tillegg, så kan det by på problemer. Ja, det betyr at våre løpere går sånn midtveis i ettervanning. Nå det Peter Adberg og Dave Krochank fra USA. Peter Adberg var ikke spesielt heldig på 1500 meter. Han har en bra tid fra tidligere på denne distansen, 1.12.54. Det nesten to sekunder raskere enn parkkameraten her.
Men den nok sagt for en 2-3 sesonger siden. Han ikke av samme kaliber, Petter Alberg, og blåser det kraftig i yttersvingen og i innersvingen. De fikk en vindkule. Skal vi se hvordan det preger åpningen her, hvor Kroschenk raskest på 17-6. Det to tiendeler bak Saveljev i foregående par. Det var godt i gang, Kroschenk, på denne 1000-meteren. Ja, da krysser nå fint foran Petter Alberg, og fortsatt blåser det ganske kraftig i svingen nå. Merker nok godt denne motvind som de møter i svingen. Det klar ledelse til Kroschenk, som passerer nå på 46-3 og 28-7. Da det 3-16-deler bak Savelje. Han begynner å bli stiv nå, Kroschenk. Begynner å bli rett i knea og får ikke mye trøkk ut av den innersvingen. Og han får en veldig tung ytre nå. Var nok litt uheldig med forholdet dette paret. Det altså en ustadig vind i dag, og det kan sette sitt preg på denne 1000 meter. Og kommer, som vi ser, også Petter Alberg kraftig på sluttet. Han hadde en tung yttersving, Kroschenk, og tappte til Petter Alberg, som ikke får bedre enn 1.18.53 og 1.18.70 fra Kroschenk. Det ble veldig tungt på siste runda, spesielt den siste yttersvingen for Kroschenk. Ja, men det var heller ikke så godt nok for Kroschenk, så det bør ikke bety at, at vi skal se det der i hvert enkelt par. Men nå blir det jo Rogers tur, da. Ja, det blir Rogers tur nå mot Roland Brunner fra Østerrike. Det blåser vel kanskje ikke fullt så mye, men det godt liv i flagget her. Og det setter altså veldig preg på den svingen som de møter først nå, og som de får på slutten. Roger var så nære en gullmedalje i går. Har to sølvmedaljer denne sesongen. En i sprint-VM og en nå på 500 meter i VM-enkeltdistanser. Og her fordi Roland Brunner, det går fort. Meget fort. Han gjør det han gjorde i vikingskipet. Knaller til fra start. 17. Knallåpning, det veldig bra. Får skjønnen godt under seg. Treffer inn mot den innersvingen. Legger seg veldig godt på. Meget bra, dette er Roger Solang. Ja, meget sterkt. Og han forterer den vekkingssida. Nydelig. Han har motvind midt i fleisen nå, for nå står flaggene rett ut igjen. Den yttersvingen blir lang for Roger. Han har heldigvis siste indre. Lederen har til nå 45-9, og Roger får 44-9 og 27-8. Det sterkt dette her. Hadde et lite hvileskjær inn mot den ytre. Begynner å merke kjøret nå, Roger. Nå må du bare henge på, og så får du kjøre opp fangsten igjen. Ja, nå begynner det å bli litt seig i draget. Flagget står rett ut. Det blåser kraftig mot Roger nå, som har litt problemer inn mot sin innersving. Denne innersvingen skal du være glad for at du har, Roger. Det mye verre hvis du hadde hatt ytre. Dette går bra, Roger. Du skal under 1.16. Ja! 1.16.12 på Roger Strøm, og det tar han ned på 1.18.20 på Roland Brunner. Det ble en tung på slutten. Det ble en tøff sysselrunde for Roger. Han fikk det allerede inngangen til det siste svingen, og så fikk en trøbbel og ustøhet i siste indre, som kostet mye krefter. Ja, det var en bra løp tross alt av Roger, som i VM på de 2000 meterne, da ble han nummer 7 og nummer 8. Og det vel der vi håper at Roger skal plassere seg, helt noe bedre. Da det Alexander Kibalko fra Russland og Martin Hersman fra Nederland. Martin Hersman sterk på denne distansen, og særlig under slike forhold, hvor det litt tung. Han jo en typisk 1500 meter løper. Han skuffet på 1500 i går. Han fikk det ikke til å klaffe da. Så får vi se om han mestrer dette bra. Han gikk også en god 1000 meter innsel forrige helg. Roger leder altså. 1.16. Roger åpnet på 17-1. Hadde en knallåpning. Nå blåser det kraftig. Det blir langt yttersvingen for Martin Hersman nå. Det blåser vel omtrent lite jordet under Strøm sitt løp. Og disse får 17-7
7. Ja, det 6 timedeler bak Roger. Tibalco gikk veldig langt ut I den innersvingen. Hun får veldig fart I den indre. Mens Martin Hertmann gikk en bedre yttersving. Ja, det ser vi resultatet av nå. Nå kjører han seg inn I ryggen på Tibalco. Og nesten på høyde med russeren. Blåser ikke så mye nå. Fikk ikke så mye motvind I den svingen. Dette blir en bra runde, tror jeg, på Hertmann. 44-9 hadde Roger. 45-5. Det litt å ta igjen. Det det, men Martin Hertmann nå trakken seg litt I inngangen til den innesvingen, mens han spisser knea, får brukbart ut av det, og så kryper han sammen. Han får en bra siste runde, Martin Hertmann. Ja, han nok heldigere nå enn det Roger var også. Han skal gjennom denne lange yttersvingen, men han har jo seieregenskaper, denne nederlenderen, som gjør at jeg har tro på at han skal klare et 16-tall. 13, 14, ja da, det går elegant. 1.15.07 på Martin Hertmann, og opp I ledelse med det. 1.16.34 på Alexander Tibalco. Vi ser jo nå at 1500 meter løpere, som veldig sterke og holder godt, får profitert veldig på siste runden, og det lover veldig godt det med tanke på Odne. Martin Hertmann hadde første ytre, det har Odne også. Ja. Det var et sterkt løp av Martin Hertmann, drøyt sekundene foran Roger Strøm. Før vi skal ha vanning nå, skal vi se på Corey Carpenter fra USA og Michael Künzel fra Tyskland. Ja, det klart som du sier, Geir, at disse forholdene her, både vinden og det at isen ikke gir all verden, Du kan ikke gli deg til gode tider her. Her må du virkelig slite. Og det jo noe vi vet Odne Søndrål liker og kan. Og det jo under slike forhold han vanligvis gjør sine beste prestasjoner. Det det, og både Odne Søndrål og Jan Kås, som vi også skal være veldig oppmerksom på, bare etter Odne. Ja, han god på klappskøyter og meget god. Spesielt skal vi frykte den siste runden han kommer til å ha på lager. Her det vel Michael Künzel som kommer best ut, og åpner på 17.6. Ja, det 5,5 sekunder bak Roger Strøm. Ligger godt på gjennom den yttersvingen også Künzel, og vil nok kjøre inn Carpenter ganske snart. Vi skal sammenligne disse med først og fremst Roger, tror jeg. Jeg tror de vil få problemer med Martin Hertmann. Fortsatt det tyskeren som har kommandoen I dette paret. 44-9 hadde Roger, og 46 plass har Künzel etter 28-3. Ja, 1,1 bak, og Künzel har ikke... Jeg tror ikke han klarer å mestre den siste runden noe særlig heller. Begynner å bli stiv I utgangen der, vippet litt over og kom på tuppa. Og nå møter han en kraftigere motvind enn det har vært. Det blåser kraftig for Künzel nå. Og det nesten slik at Carpenter kan ha en mulighet, men det vel for langt fram. Den ble veldig tung, denne svingen for Künzel, og han kom så nære Carpenter. 1.17.57 på begge. Ja, den ble tung, den avslutningen, og vi så hvor stor fordel nå amerikaneren hadde av å ha siste innersving her. Ja, hvis det ser, det blir jo veldig store skillnader. Når noen får det her, så får du putter det så kraftig imot. Og når vi ser på isen nå, så det helt klart en riktig vurdering å ta. Vi ser at amerikaneren kom med kraftig på slutten. Han var langt etter ved inngangen til svingen, men på grunn av den sterke motvinden som Künzel hadde I sin ytre, så gikk det alt for seg. Og når vi husker da at Roger skal ha, og Odne skal ha siste ytre, så jeg litt betenkt, men... det noen som skulle ha styrket å knalle gjennom også en yttersving I motbør, så må det være Odne Søndrål. Ja, det kan han absolutt klare. Det svært få som så sterke som det Odne Søndrål for øyeblikket. Ja, vi ser altså at det Martin Hertmann som leder med 1.15.07 foran Roger Strøm. 1.16.12. Og det jeg begynte på I stav, det det med isen, for det klart, nå isen helt matt, og etter 6 par, og det jammen godt at de ikke kjørte dette gjennom alle 12 parer, for da hadde det blitt nesten best med ski her på slutten, tror jeg. Ja, da tror jeg det hadde blitt veldig store problem for Buhori som skal avslutte det, for jeg tror ikke han går mye på ski. Nei, han Men han veldig god på skøyter, og
Det var jo han som slo Ådne Søndrål I den siste 1000 meter oppgjøret, som gikk I Insel for en uke siden. Da var det Manabu Hori som vant, og som nok av sprinterne den som har størst seieregenskaper. Og da slo han Ådne Søndrål med 800-deler, og han har jo tatt en nordmann også I dette mesterskapet. Han tok Roger I går, men det var bare så vidt å holde av. Du har ikke 100-deler på din side tre ganger for alt. Det, Nei, jeg vet ikke, men han Hori, han har jo hatt sitt uheld I år, han og Geir. Han falt på den første 500-meteren I VM-sprinten. Ja, det var et reelt... Der hadde uflagt tro på den ene klotten og gikk rett I vannet. Ja, det altså helt dødt løp da, mellom disse to løperne, Kvinsel og Carpenter. Nå vannpause her, og det nederlenderne som underholder. De også her I et antall av 1000, og en god del nordmenn det her. Det norske medisinstudenter som studerer her I Warszawa på plass her. De drøyt 30 gutter og jenter, og de sier at de trives veldig godt I Warszawa. Jeg har blitt bedt om å hilse hjem og si at de har det veldig bra. Ok, vi tilbake når det ferdig med vanningspausen. Tilbake til Lars Jakob. Og det hele skal avgjøres. Ådne Søndrål kommer I det tiende paret, møter Gerhard van Velde, deretter Jan Baas og Chagall fra Korea. Jan Baas skal vi være spesielt oppmerksom på, og så det Manabu Hori og Casey Pete Randolph I det siste paret. Men nå, I det sjuende, det Kevin Overland fra Kanada og Mathias Pfeiffer fra Tyskland. Her det nok Kevin Overland som den beste av disse to. Han har en sterk personrekord på 1.12.19 og kan nok være I stand til å lede ganske mye på Martin Herresmann. Opp til I hvert fall 600 meter, og så blir det avgjørende for siste runden. Nå henger flagget rett ned, det ingen vind. Og det kan vel tenkes at Kevin Overland nå har en gyllen mulighet. Han litt treg I åpningen, 17.2 bak Roger I hvert fall. Ja, det det, men det halvsekunde foran Herzmann. Men nå jo han ikke den av de raskeste, men Kevin Overland, han veldig rask, prøver å få den første runden veldig billig og flyter nesten for mye mot den ytre svingen. Ja, fortsatt henger flagget rett ned. Det ingen særlig vind å snakke om for han gjennom den yttersvingen. Nå hadde Herzmann 45.5. Og det blir bedre, det blir 45.1 på Overland. Ja, 4/10 foran, men da skal han klare en 29.5-runde hadde Martin Herzmann. Nå begynner Kevin Overland å bli veldig stiv her også. Han kolossalt stiv, jeg tror neppe dette går, selv om det blåser svært så lite. Så du har også siste indre, så tror jeg at du får store problemer nå med 1.15.07. 12, 13, 14... Ja, 1.15.79 på Kevin Overland, og vi må sprang på de siste 300 meterne. Han fikk det veldig tungt I utgangen av den siste sving, og sleit voldsomt opp den vekslingstiden. Da knekk seg da foran Roger Strøm, som da detter ned på tredjeplass så langt. 1.17.51 på Mathias Pfeiffer. Det ble altså svært så tungt for Overland på slutten. Han hadde som vi vel også trodde, en klar ledelse på Martin Herzmann opp til 600, men siste runden, det holder ikke. Da det Sylvain Bouchard fra Kanada og Yasunori Miyabe fra Japan. Og det vel Miyabe som da skal prøve seg på klappskøytene nok en gang. Det har ikke vært noen suksess så langt denne sesongen. Han jo vanligvis en meget sterk 1000-meterløper, men det var før han fikk klappskøyter på beina. Og så det Sylvain Bouchard som veldig travelt. Sylvain Bouchard gikk veldig godt I Insel forrige helg. Det en ny sterk kanader som utfordrer Martin Herzmann her. Han fikk fjerdeplass på 1.14.08 I Insel. Og det nok ned mot de tidene der, og kanskje litt under 1.14 vinnertida vil ligge på. Ja, han bare halvsekundet. Og knapt det etter vinneren Manabu Hori I Insel. Sterk kanadier. Det mange gode kanadiere.
Jeremy Waterspoon kommer i det neste paret. Nå blåser det langt mer. Ja, han var veldig heldig, Kevin Overland. Disse to kommer til å møte mer vind når de kommer inn i svingen nå. Og Miyabe er noe treg i starten når han har på seg disse klappskjøtene. Men har fått bra fart. Vi sammenligner med 17-2 som Overland hadde. 17-5 på disse. Ja, det er tiendeler foran, eller tre tiendeler bak Overland. Miyabe går faktisk bedre enn han har gjort tidligere. Ja. Nå kommer Sylvain Bouchard voldsomt på slutten av den vekslingssiden. Han har fått trent nå, vet du her, en uke til, så det hjelper vel. Men han har enda et godt stykke fram til Sylvain Bouchard, som nå kommer på 45-4 og hadde en sterk runde på 27-9. Ja, tiendel foran Martin Hertzma. Og så ser vi at det er slutt for Miyabe. Det er Sylvain Bouchard som stormer inn mot sin innersving nå, og skal altså prøve å slå denne ledertiden på 1.15.07 som Martin Hertzmann har. 1.15.72, det holdt ikke. 1.17.90 på Miyabe. Han fikk trøbbel også, Sylvain Bouchard, på slutten. Men jeg var overrasket over hvor svak åpningen han hadde i dag. Han fikk ikke første 200 til å stemme. Nei, men det er nok først og fremst, tror jeg. Det er vind her. Det krever så mye av løperne av styrke. Og du får ikke noe særlig gratis av isen heller. Det nytter ikke å gli veldig mye her, for nå begynner det å legge seg på igjen. Og nå er vi kommet til det niende paret. I det tiende skal vi ha Ådne. Så det er allerede nå i ferd med å bli noe dårligere forhold sånn sett på isen. Og nå står flagget rett ut igjen. Det blåser en del når Jeremy Waterspoon fra Kanada og Junichi Inoue fra Japan skal prøve seg mot 1.15.07. Begge har personrekorder langt ned på 1.12-tallet. Men de er jo typiske sprintere. Best på 500 meter, og kanskje noe svakere på den dobbelte distansen. Blåser ikke så veldig, men sterkere vind enn det som i hvert fall den andre kanadieren hadde. Åpner på 17-2. Det er halvsekunde foran Martin Hertzmann. Waterspoon går veldig godt igjennom den innersvingen. Får spissa knea godt og kryper godt sammen på lange, bra skyv oppover den vekslingssida. Skal vi se om Inoue kan kjøre noe gjennom den svingen. Møter vinden nå. Mannen spesielt i ytre. Og vi så at Inoue tok en del ved utgangen av svingen, men er fortsatt etter. Der, 44-8. Ja, det var veldig sterk runde, og ligger 7/10 foran nå. Og så har Waterspoon en fin ryggskap oppover den vekslingssiden som skal hjelpe en godt. Han begynner å bli rettere i knea nå. Ja, men han må ut nå, og da møter han vind igjen. Ikke så veldig sterk, og han har siste indre. Det er en klar fordel. Han skal altså prøve seg på 1.15.07, som er ledetiden til Martin Hertzmann. Passerer 13, 14, 15... 33. Det holdt ikke de heller. Det er siste runden, Geir, som blir for smake for disse sprinterne i denne sammenhengen. 1.16.65 og Inoue. Ja, Waterspoon fikk det voldsomt de siste 200 meter her, men det gikk veldig god mellomrunde. Men er det nå kommer jo Ådne Søndrål, og er det en som skal kunne klare siste 300 meter, så er det nettopp han. Vi har altså sett at det er en 1500 meter spesialist som leder til nå, så vi må kunne karakterisere Martin Hertzmann som det. 1.15.07. Parkkameraten til Ådne her, Gerhard van Helde, er en svak løper, må vi nesten si. På 500, men på 1000 er han meget god. Han har noe av de samme egenskapene som Martin Hertzmann og Ådne Søndrål. Er best på slutten på en 1000 meter. Han er ikke så rask som Ådne, så jeg tror han får en del å ta igjen.
Det kan nok tenkes at det kan bli bra også for... Oi, Odden er tidlig ute her. Den tror jeg han tok med vilje, for nå blåste det voldsomt. Så det var smart, Odden. Det er ikke noe særlig å dra inn i den yttersvingen med den vindkula som kom akkurat der. Det var faktisk riktig. Skal ikke gjøre en gang til, Odden. Nå brukte du sjansen. Og hvordan ser du på det, Geir, at... Gerhard Sandfelde har jo en lengre vei inn mot svingen da. Han får lengre distanse å møte vinden på opp mot svingen hvertfall. Ja, det er ikke noen fordel det, men det er jo mot siste yttre hvor gutta er skikkelig møre i beina, som det klår mest. 17-7 åpnet Martin Helsam på, og der kommer fotene bra ut, og er kjapp i takte. Helde har også en veldig bra åpning, synes jeg, men Odne går en meget god yttersving, og har en klar ledelse på Sandfelde, men Sandfelde går meget bra her, og 17-3, det er fire tiendeler bak foran Herstmann, så kryper Odne veldig godt sammen i den yttersvingen. Jeg synes det er veldig bra nå. Nå må du kjøre rytme, Odne, på fart. Ja, han kjører seg inn på Sandfelde, tar ikke så veldig mye. Jeg synes han går fornuftig, Odne, nå. Kjører denne innersvingen. Nå må han begynne å bruke kreftet. Det blåser ikke forferdelig mye. Han er relativt heldig med vinden. Han hadde 45-5 Herstmann, Odne får 44-9. Det er knallbra, 6 tiendeler foran, og så skal du kline til Odde. Kom litt trangt inn i den innersvingen, men ligger godt nå. Sitter bak der på hånda under seg. Flagga står rett ut for Odde Søndal på vektingssiden nå. Han har ikke helt gunstige forhold. Det blir en lang yttersving, men jeg tror ikke Gerhard Sandfelde har noen mulighet. Det blåser ikke så mye ved utgangen. Dette kan gå veldig bra for Odde. 1-11, 1-12, 13, ja da! På Odne Søndral. Det var en skikkelig flott avslutning. Dette er bra, Odne, men jeg deler ikke ut noen gullmedalje. Men jeg tror med dette at du i hvert fall er på pallen også i dag. Det er jeg sikker på også. Det var et meget sterkt løp på Odne, og han mestret den kula han fikk inn mot siste ytre der. Han er så sterk, Odne Søndral. Han har tålt den vinden han fikk gjennom ytre, og kjørte videre, og var sterk og best, og leder 1000 meteren når vi har to par igjen. Og det er ikke hvem som helst som kommer her nå. Nå tenker jeg Odne rister litt på hodet. Hva er vel kanskje litt betenkt da? Føler seg vel ikke helt trygg på dette her. Men at det er godt, det er i hvert fall helt sikkert. Jan Bås skal få noe å slite med her nå. Og Sungjol Chagall fra Korea er også en sterk løper på 1000 meter. Disse to er så, eller i hvert fall Chagall er så raskt at han godt kan lede på Odne lenge. Og så kan det bli en utvikling hvor Bås kommer på slutten med klatskøytene sine. Og det kan bli en forrykende siste runde på han. 29-5 hadde Odne på siste runden. Inntil så var Bås rakket av alle på siste runden. Og Chagall, han åpner på 17 blank. Jeg koster meg litt om Jan Bås. Han ligger 2 tiendeler bak Odne Søndrål. Og nå kommer Chagall veldig godt igjennom den yttre svingen. Det her skal ikke Jan Bås seg røre av det. Ja, og så kjører Chagall opp i den ryggen. Flagget har ikke rett ned. Det er ingen vind. De har gode forhold nå gjennom denne svingen. Og det er Chagall som leder. Odne hadde 44-9. Og Chagall får så sterkt som 44-6. Det er 3 tiendeler foran. Da gikk titallet grannlegget. Og der kommer henne. Jan Bås, han er stiv han også. Han har ikke flyten på det, men Chagall, han har fått en skikkelig utgang i der. Jeg synes ikke Jan Bås, der får farten opp igjen. Ingen motvind for disse løperne. Det blir en lett siste hindre for Jan Bås når det gjelder vinden i hvert fall. Passerer, og det er tidene, de fungerer ikke helt. Han passerer 12 og 13 og 14.81. 14.81 på Jan Bås. Da er det unnagjort. Det ble for tungt for Jan Bås på sluttet. Det satt, oi, oi, oi. 1.14.40, det er det det handler om. Tiden tilhører Odne Søndrål. Han er på pallen. Det er i hvert fall sikkert. Han var der i går. Han er der i dag. Blir det bronse? Blir det sølv? Blir det gull? Odne har en... sølvmedalje fra 1500-meteren i Albertville. Da ble han bare slått av
Johan Koss, og det var bare med 400 deler. Så tok han to sølvmedaljer i VM enkeltdistanser i fjor, både på 1000 og 1500 meter. Så gjentok han den bedriften på 1500 meter i går, og i dag er han på pallen. Men hva blir det? Men hvis vi ser på Chagall, han gikk et glimrende løp til 600 meter, og råsprinteren sprakk så det virkelig holdt. Og her kommer det to råsprintere, og det spørs om Horry skal kunne klare å holde dette her helt inn. Råest av disse to, Geir, det er Manabu Horry. Han er verdensrekordholder på distansen med 1.11.67. Fitz Randall, han er best i sesongen i år. Har 1.11.75. Dette er råsterke gutter på 1000 meter. Spørsmålet er bare, har dere krefter på de siste